Hei, hei! Nå tenkte vi skulle se litt på iFinger. Hvordan man får installert det. Et par brukertips. Først, hvor man får installert det. Skal du ha inn fylkeskommunen, Hordaland fylkeskommune sin utgave, må du inn på skoleportalen.no. Der er det noe som heter Aktuelt skole med programvare for elev-PC. Klikk på lenken. Sånn. Her står det at man må logge på med Unet Backstage brukernavn for å gå videre. Nå har jeg gjort det, og dermed så slapp jeg. iFinger finnes i to utgaver, Mac og Windows. Siden dette en Windows-maskin, så ser vi på Windows-utgaven. Her iFinger. I tillegg til at den finnes for Mac og Windows, så finnes det en webutgave også. Den er det lenke til på midten av siden. Webutgaven er langt sånn at du kan godt bruke den, og du kan godt lære deg hvordan den virker, men du må være klar over at når du skal ta en heldagsprøve eller en eksamen, så vil du være sperret ute fra muligheten til å bruke det rett og slett. Derfor fraråder jeg alle å bruke webutgaven, fordi at den kan rett og slett ikke brukes når du virkelig trenger. Det du skal gjøre er å laste ned iFinger for Windows, eller tilsvarende for Mac. Klikk på lenken. Spørsmål, skal man kjøre, skal man lagre? Jeg har hentet den fra før av, og dermed så bruker jeg den. Her utgaven. Klikk på kjør. Neste. Aksepterer lisensen. Neste, anvinstallet. Rett og slett. Sånn var hovedtrinnet på installasjonen. Det er to ganger til man må klikke på neste eller tilsvarende, men dette var det viktigste av det. Den første gangen, og så den andre gangen. Der. Nå indekserer iFinger referansefilene, som vi kaller det. Det betyr at når den da har 1, 2, 3, 4, 11 forskjellige ordbøker, så tar den og indekserer hvert enkelt ord i hver ordbok, ordbok for ordbok for ordbok for ordbok, sånn at når man da skal søke gjennom en ordbok eller tre, så får man søkeresultatet rimelig kjapt. Man må også klikke på godta for lisensavtalen for ordbøkene. Her har du kommet til iFinger sin meny for førstegangsinstallasjon. Veldig greit å kunne lese instruksjonene, for eksempel. Instruksjonene viser hva er hva i iFinger 5, og den viser det på en såpass grei måte at du tenkte rett og slett å hoppe over hoveddelen av. Det eneste er et felt her omkring. Her står at søk er iFingers grunnmodus, skriv i søkefeltet, trykk Enter, iFinger vil søke gjennom installerte ordbøker. Det andre, trykk på innstillinger for å sette opp programmet til dine behov. Nå må vi tenke litt. Dine installerte ordbøker. Det betyr at den ikke bare søker gjennom de ordbøkene du vil bruke på de språkene du trenger, men den søker rett og slett gjennom absolutt alt. Vi skal se på hvordan vi skal hindre det. Og da skal vi bruke innstillingen. Først, for å virkelig vise at du får alle resultatene, jeg kan skrive inn et ord, for eksempel hytte. Skriv inn ordet hytte, trykk det på enter, og jeg får altså beskjed om at ifølge bokmål til nynorsk oversettelsesordboka, så heter hytte på bokmålet det samme som hytte på nynorsk. Harper Collins sin norsk-kinesisk ordbok. Den har flere kreative ord for ordet hytte, forskjellige stavmåter, alt etter hva slags hytte. Men jeg har ikke lyst til å vite resultatet på kinesisk, jeg vil ha det på noe annet. Jeg vil ha det på ett enkelt språk, for eksempel chilensk. Skal jeg kunne det, så må jeg da trykke på innstillinger som jeg viste her, og så produkter. Her ser dere det ligger inne et hav med aktive ordbøker. Jeg må
dobbeltklikke på hver enkelt av de for å få vekk de ordbøkene som vi ikke vil ha. Sånn. Chilensk kan du ikke, men de har spansk. Og de har to. Både fra Cappelen Forlag og Cappelen Dam. Og de har sikkert noen flere nedover her også, skulle ikke forveise med. Rett og slett. Sånn. Når jeg bruker dette, så får jeg ikke vite hva det heter på tysk. Jeg får heller ikke vite hva det heter på fransk. Og heller ikke på italiensk, eller russisk, eller kinesisk for den saks skyld. Jeg får spansk og norsk og norsk og spansk. Sånn. Da kan jeg klikke på søkefeltet på nytt og trykke på enter. Her får jeg da hytte lite landsens huskabana. Jo da. Altså, jeg får ordet hytte, hva det betyr på norsk, og dermed hva et lite landsens hus betyr på spansk. Eller hva en feriehytte betyr på spansk, eller bare en sånn lite sånn primitiv hytte. Og jeg kan også klikke på de to pilene ned her for å ekspandere artiklen som står i tilfelle at det ligger inne eksempler på bruk av ordet. Det var hovedtingene. Nå over til det som ikke virker. Wikipedia-søket virker kun når du har internettilgang. Gjør du deg til venns med det og håper å bruke det under eksamen, fordi at du kan dermed lære deg mer om hva hytte og andre ord, så gjør du deg en god tjeneste når du skal lære det, men når du skal vise at du kan det, da har du ikke tilgang til ressursen, fordi at du har ikke tilgang til internett, og dermed heller ikke til Wikipedia. Det samme med tekst-til-talesystemet og Google Translate. Google Translate ligger hos Google, ligger ikke på maskina, og dermed så får du ikke tilgang til det under eksamen. Lexin sine oppslag i nettressursen Lexin har du heller ikke tilgang til. Lexin tema heller ikke, og store norske leksikon om hva hver enkelt ting den har du i hvert fall ikke tilgang til under eksamen. Det du har tilgang til under eksamen søk innstillinger. Du har også tilgang til minimodus, som vises her, sånn at du kan søke opp et ord, for eksempel ordet eplekake, og se om det finnes noen ord for det, eller hva det betyr. Det var det om iFinger. Håper det hjelper, og at du faktisk lærer å bruke programmet. Ha det fint!